heter Arne Lund, og her for to år siden så var jeg skulle kjøpe juletre nede på området her nede. Og da det var gjort, så var det han som nå tar bilder av meg som spurte, har du vondt i ryggen? Ja, sier det har jeg faktisk. Skal jeg be for deg? Ja, sier helt greit. Det var snø, og det var kaldt, og det var ute på asfalten der. Og så ba han for meg kort bønn, og så for jeg hjem, og så tenkte jeg som så at jeg nå blitt bedt for før, men det ikke alltid at man får resultater. Men noen dager etterpå så var jeg og kona ute og gikk, og så fant jeg ut at jeg måtte jogge litt grann. Og så gikk det veldig bra, og det hadde jeg ikke kunnet gjort på lange tider, for jeg hadde vondt i ryggen i mange år. Og så sier kona, du springer jo nå. Ja, så sannelig kjent, gikk det bra. Og det var fordi at Jesus grep inn og redda meg og ordna ryggen min. Ja, sånn var det. Så jeg veldig takknemlig for det. Og det har vært bra i over to år nå.